grejer. Fy faen, så jævlig fint. Wow, vi har jo ikke sett leiligheten før. Vi har bare signert leie. Så det var jo helt rått å se det i virkeligheten. Oh my god, oh my god! Så her blir bad, kjøkken, gjesterom, hovedsoverom, dritsvært, og dobbeldøra. Oh my god, oh my god! Inn til stua, så vi tenker sofa, TV, spisestue. Nei, men det blir så bra! Fy. Så nå skal vi ut i bilen. Vi har med oss litt stash fra Trondheim. Så vi skal bære opp alt det, og så skal vi til tante, søv der, spise middag med hun. Klokka er 8, litt over 8. Vi er på Sørenga og skal ta et morgenbad av alle ting. God morgen, da var jeg hjem igjen. Jeg datt litt av på den vloggingen her, og altså, det jeg filmet i Oslo var revva. Så jeg prøver igjen. Jeg bare fortsetter vloggen. Jeg bare fyller på litt her, sånn at det faktisk er litt innhold. Sånn at første liksom, comeback-video ikke blir bare kjedelig. Er du litt slitsom i dag? Hæ? Koker det litt i hodet ditt i dag? Du er veldig søt da. Ellers var jeg til tannlegen i går faktisk. Jeg hadde hull. Jeg ble jo ferdig med bacheloren nå, for noen uker siden. Men da var jeg sånn her, oi shit, hvis jeg ikke skal gå master, så er jeg jo faktisk ferdig som student nå. Så da tenkte jeg sånn her, jeg skal utnytte studenttilbudsgreieren og dra til tannlegen og få studentrabatt. Så jeg var sånn, ok, jeg bestiller meg liksom studentsjekk og sånne ting. Kjem dit, var jeg seriøst 5 min, og så var jeg sånn her, ja, du har hull. Så du må uansett boke en ny time. Og da skal vi ta liksom tannstein og gud vet, alt mulig. Så jeg var sånn, ok, så jeg betalt 700 spenn for å bare pirke tenneren. Tok røntgen liksom. Men ja, det var jo hull. Det hadde jeg jo egentlig forberedt meg på. Det gjorde jo jævlig vondt oppi her når jeg spiste sjokolade og sånne ting. Så jeg tenkte sånn, det ser dårlig ut. Så da var jeg der i går. Borra. Fjernet tannstein. Men det var, skal faktisk sies, jeg grua meg veldig. Jeg grua meg egentlig mest til å sette bedøvelsen. Fordi jeg syntes at tanken på sprøyte i tannkjøttet bare... Men det var seriøst null stress. Null stress liksom. Jeg skjønner ikke hva jeg gikk og grudde meg. Grua meg. Sånn det. Da skal jeg spise frokosten min. Da er jeg hjem igjen. Petter snakker telefon, så jeg prøver å være stil. Vi skal spise taco. Maten er spist. Sykt digg. Og vi skal ut på kveldstur. Ja, vi skal ut på tur, og vi matcher beige hund, helt rått. Jeg kom da! Skal vi på tur? Ja. Så vi skal gå oss en kveldstur, en lang tur, og så får vi se hva vi gjør i kveld. High five! Ja! Det er onsdag klokka 11. Jeg har vært oppe i et par timer og skal lage meg frokost. Jeg får tilbake bacheloren i dag. Eller jeg får tilbake karakter på bacheloren. Hvis dere ikke hører noe mer fra meg, så er det et revetegn. I dag blir det en omelett. Og så skal jeg møte Sandra i dag, søstra mi. Vet ikke helt hva vi skal gjøre. En kontur kanskje, det er ganske fint vær. Og i kveld så skal jeg ut og spise med Maria, for vi skal feire at vi er ferdige med bacheloren. Så det blir bra. En veldig rolig dag, ikke noe spes. Jeg har jo sommerferie, så det er jo lite kult som skjer i mitt liv. Eller, ja. Let's go! Breakfast!
så morsom. Sånn her står vi, og så kan jeg lage mat. Og du elsker å bli bært. Så her holder jeg også på å pakke ting som ikke skal være med til Oslo, bare for at jeg prøver å ta med minst mulig. Her har vi også litt stash. Dette skal være med. Ja, det skal være med. Og så har det er så kaos her nå, liksom. Fy faen, det er eska overalt. Så sjukt ukoselig. Men det blir sånn er det å bo i et flyttekaos. Jeg hører noen rykter om at bacheloren har kommet. Jeg vet ikke om jeg tør så sikkert. Jeg tisser meg ut, liksom. Det har faen ikke kommet. Jo, B! Ja! Yes! Fy faen, så digg! Jeg er så glad! Fy faen, så sjukt deilig! Herregud, jeg hadde på en måte håpet at det skulle gå så bra. Fordi jeg følte sånn, det kan gå bra. Men samtidig så er det sånn, jeg synes ikke det var liksom den beste oppgaven. Vi har skrevet heller, så jeg var litt sånn, nei, faen, ikke sikkert. But we made it! Jeg er klokka ett, og jeg og Sandra skal gå på tur. Skal vi gå på tur? Kom ned, kom ned, kom ned! Da var jeg hjem igjen. Vi var faktisk på tur i 3 timer, så jeg er sliten. Og så kom tante inn om en tur, og nå så er det seriøst 20 min til den bussen min går, og jeg er stresset. Jeg og Maria skal ut og spise, og jeg er sen som alltid, og det går bare den bussen, så fy faen. Jeg må henge i. Det blir bare å klatte på noe sminke. Jeg har ikke tida til at det skal bli noe fancy greier. Vi skal på Grano i Trondheim. Sykt god pizza. Og sykt god pizza, ja. Og rødvin. Fy fader, det blir bra. Fy fader. Så da er det bare å få på seg noe glow og foundation. Og så tar vi det derfra. Klokka er 12:30. Dette er altså dagen etter. Vi kom frem sent i går og bærte opp alle tingene og fikk faktisk montert seng og gjort alt vi skulle. Og så var vi opp igjen i dag klokka 8 og fortsatte å pakke ut. Og nå begynner det faktisk å se ganske hyggelig ut her. Jeg har fått inn klær. Her kommer da våre seng. Og så har vi liksom satt opp en seng på gjesterommet nå. Og så her blir stua. Så sånn ser det ut nå. Vi har bestilt en ny sofa. Så vi har vårt fra Trondheim sånn midlertidig, men det funket jo egentlig veldig bra. Men vi har bestilt en som er ganske mye større og dypere, så det blir nice. Fått opp gardinene, jeg har spilt inn samarbeid, og jeg er dritfornøyd med min nye bakgrunnsgreie. Her, ja, litt halvveis. Nytt teppe, dritfornøyd, dritfornøyd. Nei, det blir så bra, det blir så bra, det blir så bra. Så nå så skal vi bare gå ut og sjekke ut huden. Jeg gleder meg veldig. Jeg har jo ikke vært utenfor, typ. Bare inn her.
Så vi skal gå litt rundt, se litt i området. Kanskje kjøpe en lunsj. Vi får se.